Josef Stalin døde i Kreml i går kveld klokka 19.50 norsk tid, etter 4 dager. Nyheten om Josef Stalins død spredte seg over hele jorden i løpet av sekunder, og etter noen timer var den kjent av hele menneskeheten. Så betydningsfull var mannen. Så liten er jorden blitt i løpet av hans regjeringstid. Ved den sovjetrussiske ambassaden i Oslo ble det røde flagget heist på halv stang fredag morgen. Redaksjoner og trykkerier hadde arbeidet på spreng for å få ut avisenes ekstrautgaver. Og middagsavisene kom ut i større opplag enn vanlig. Diplomater fra utenlandske ambassader og legasjoner kom til den russiske ambassaden for å uttrykke sin deltagelse. Den norske regjering møter også opp med statsminister Oskar Torp i spissen. De blir mottatt av en dypt alvorlig ambassadør Afanasjev.